Ruben. Ser Ruben ut og prøver å klarere. Opp til Andrew Davis. Nytt skudd! Og så styres han rett ut for. I slottet så prøver de å sette han inn i slottet. Og så er det farligt. Får med en utvisning også da. Hun er fin variant der av Jason Doyle. Klarer med å holde på den bak mål da. Halle med bak hente. Setter man opp på en mål! Og det er en nydelig redning av Ruben Schmidt som hindrer det første. Å holde pucken med Christian. Passningen for dårlig igjen, så bryter de og kan komme til en mulighet nå, Storhammer. Så drar de seg inn i slottet, nydelig. Og så redder Lysenstøen. Jason Doyle gjør en fin innsats. Så er vi litt farlige med passingen ut av egen solen, men vi klarer det fint. Brooks tar med seg pucken inn på blue line. Skal du få et skudd da? Det gjør du. Returen kommer. Men får ikke til noe på den brytningsfasen her, men nå kommer Storhammer tilbake. Høglund kommer inn på blue line. Nå må vi stoppe han før han får skyte. Og så returen! Og så redder Lysenstøen. Egen zone, så vi får ro på den. De presser høyt, og så mister vi alt for lett pøk, og så gir vi de sjansen, nå skårer de, nei! Og så redder Lysenstøen, en fantastisk redning. Men vi er alt for gammelbilde. Nå får man ut i rundvante, og så sliter vi med å få klarert. Der kan vi fange han opp med Bruce, som setter fart over redline. Så er vi 3 mot 2. Legges igjen. Kan vi få et skudd da? Skuddet går ut for! Og så har vi en mulighet på returen, men klarer ikke å treffe. Men der med to mann og kjempe nå, Andrew Davis, får tag i den. Klarer du å få klarert den her da? Det skal holde hardt, men du får den ut i rundvant i hvert fall. Se til andre der og holder den inne. Spiller på agmålet. Der står Mats og holder på pøkken. Legger den foran! Og så er det 2 muligheter! Og så redder Lysenstøen! Og så legger den opp igjen, og nå får de en ny mulighet. Og skuddet kommer! Og så redder Lysenstøen igjen! Og med sjanser de har nå! Og Lysenstøen holder seg inn i kampen! Og nytt skudd kommer! Og vi redder! Der, og der er ledig foran mål. Så går ikke passingen gjennom, men de beholder den bak ut i rundvantet. Høglund er der ute og henter, går opp langs vantet. Har blitt ganske så sentrale nå i Storhammer, Høglund. Og så er det opp i slottet, og så står det 1-0. Så står det 1-0 til Storhammer. Det er helt ledig opp i slottet. Dette har de gjort så mange ganger før. Den tar med seg ut fra egen blue line, og så ut fra red line. Fine tassepassing på Hallem. Hallem kommer seg inn. Skal du skyte? Prøver å gå foran mål. Ja! For et mål! Og for en nydelig scoring av Snorre Hallem, mine damer og herrer. Drar seg inn fra høyre. Og det ser ut som det er helt stengt mellom Bekken og Ruben Schmidt. Men gir seg ikke, går foran og setter han i lengste. Dette er nydelig av Snorre Hallem. Og så står det 1-1 på Hamar i det der er spilt. 4-0-3. En meget pen scoring av Snorre Hallem. Ja, da får vi plutselig et lite håp. Har vi pøkken med oss ut av egen zone. Sveum spiller en nydelig passing på. Så skal det være utvisning på Storhammer. Får vi et nytt skudd. Så redder Ruben. Vi holder han ut i rundvante. Der står Christian. Hva gjør du? Setter han opp på bekken da. Sender han i foran! Så er det nesten styring i gold. Men vi holder på pøkken bak mål. Christian tar han med ut i rundvante. Prøver å legge han i foran mål igjen. Få et skudd da! Nei! Og så skyder vi ikke på åpen mål. Det er Borhau som nå hadde muligheten til å sette han i åpen. Men vi klarer, vi er for sent oppi de. Har de pøkken bak mål, skal de sette han opp foran da, sånn som de alltid gjør det, gjør de nå. Og så kommer avslutningen. Nå, og så redder Lysenstøen. Beholder pøkken bak mål, og så ser de opp, og så skårer de. Så skårer de. De bare står og venter, og venter, og venter. Gretzky bak mål, setter han opp foran. Åpen mål fra skår 12, setter han, så står det 2-1 til Storhammer.